Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny vlogg. Denne uka her så skal jeg prøve å få til en vlogguke, så det kommer en vlogg hver dag. Og det her er spilt inn uka før det kommer ut, bare sånn at dere vet det. Jeg er veldig anpusten. Denne uka her så skjer det utrolig mange spennende ting. Nå har det kommet snø. Det er november, jeg er fornøyd. Litt halvveis. Men nå så skal jeg i hvert fall bytte til joggebukser. Så skal jeg lage meg makaroni med pesto. Og så skal jeg dusje. Og i dag skal jeg bruke dagen på å redigere, for det er et par videoer jeg må gjøre ferdig. Og i morgen så skjer det noe utrolig, utrolig spennende for min del. Da skal jeg hente bilen min, for jeg kjøper meg bil. Så jeg sier det nå med en gang, at jeg kommer mest sannsynlig ikke til å filme på skolen. Rett og slett fordi at skolen har ingenting med YouTube å gjøre. Og altså, med det så mener jeg at når jeg er på skolen, så har ikke jeg tenkt å dra på et kamera og begynne å filme meg selv. Det er fordi skolen er en ting, og så YouTube og livet mitt er en annen ting. I dag ser jeg som dritt, men det får bare gå. Ja, så nå koker jeg litt vann, og så skal jeg ta opp i litt sånn. Jeg er mest glad i å bruke makaroni som der, og ikke liksom pasta. Men makaroni er mye bedre. Men det ble ikke sånn i dag. Så jeg kjøpte en sånn her leke med en sånn bjelle på. Til 5 kroner på eBay til pussen min. Nå er klokka 2 i hvert fall. Nå har jeg lagd meg pesto og pasta med tomat. Og det er noe best. Og bare se så rød i tomaten her. Altså, I know it's not a big deal, but I just really liked it. Så, nå skal jeg se på YouTube og slippe litt. Nå er klokka snart 4, og jeg har nettopp redigert en video som allerede har kommet ut. 50.000 spesialen min, som er en giveaway. Tenkte at i kveld så kanskje jeg skulle ta en runde med selvbruning, fordi I'm kind of black. Og så, nå skal jeg bare slappe litt, og så skal jeg dusje. Eller ta i lilla shampoo og sånn. Jeg må bare filme litt igjen, vet du, hvordan skal jeg få. Det syns så dårlig på kamera. Se, så fin. Nå har jeg bare byttet til kosegenser, og nå skal jeg slappe av. Vet du hva, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg sier jeg skal slappe av. Budget til middag. Så, nå har jeg spist middag. Klokka er vel rundt 6, og nå skal jeg ta i lilla shampoo. Ikke gjør samme feil som meg, og kjøpe en Gorilla Arm på eBay. Se på den. Så, lilla shampooen jeg bruker mest, eller den jeg er mest fornøyd med av de jeg har, det er Ferdsin Clean Blonde Shampoo, Violet Tongue Shampoo, Remove Seven Tones from Blonde Hair with Hydrating Grab. Den er, eller den kjente Ferds lilla shampooen. Jeg elsker den her, det her er min tredje pakke, og jeg har brukt det snart et år. Og så liker jeg at jeg får litt lilla skjær i håret av Ferdsin. Så, det jeg gjør, det er å skylle håret. Surf Neve. I'm gonna put this shit in my hair. Jeg får litt sånn, smører det litt rundt, ser litt gjerne ut, og så smører jeg inn i håret. Hvis noen har lurt på hvorfor jeg har lilla hodebunn. Noen ganger så er det fordi denne her. Ja, jeg klarer over det, og ja, jeg prøver å skrubbe det vekk, men det funker ikke. Jeg har bare skylt håret med vann nå, ikke sant? Det er liksom det man skal gjøre. Man kan sikkert ta en dusj først, men da er litt av vitsen borte, for dette er en shampoo. Forskjellen på denne sjampoen og andre sjampoer er at denne skal sitte i. Eller den fordeler det utover hele håret her. I lengdene og litt sånn der. Sånn. Da tar jeg det opp i håret, og så har jeg en sånn litt fancy kappe. Eller jeg skal kalle det, litt av sånn her. Den er fra et hotellrom. Så nei, jeg har ikke kjøpt noe spesielt sted. Sånn, og så bare går jeg over. Her har jeg fått noe lilla shampoo her. Så det her er helt enkelt hvordan jeg gjør det her. Og så lar jeg det sitte inn i en halvtime time. Cirka spørsmål hvor lilla og hvor grått jeg vil ha det. Sånn, og nå tenker jeg å rydde rommet mitt. Så det her blir jo veldig spennende, for jeg elsker å rydde rommet mitt med da. Men ja, jeg får besøk av Kristine Brennes på fredag. Nå så er klokka 6:10, og jeg er nødt til å følge med å rydde rommet. Ikke om jeg skal ta ut den her nå, eller om jeg skal vente litt. Det ser veldig grått ut da. Så ja, nå skal jeg bare sitte her på PC-en litt, og så dusjer jeg, og
Få se om håret mitt har blitt lilla. Nå da. Nå har jeg hatt i lilla-sjampen en time, så nå tenker jeg det er på tide å skylle den ut. I always feel so proud when I clean my room. It's like, oh my god, it's like, is this happening? Like, oh my god. Nå skal jeg ta selvbrunning. Jeg kan vise hva jeg bruker. Jeg bruker den her fra Mindtan. Dette er Coconut Foam. En håndske fra Mindtan, som jeg påfører med. Men, siden det er litt sånn appropriate å stå i bikini foran her, eller i undertøy og drive og smøre seg med fuktighetskrem, så kommer jeg tilbake når jeg smørt meg igjen. Fuktighetskrem, selvbrunning. Så kommer jeg tilbake når jeg har gjort det, og så snakkes vi heller da. Sånn. Nå ser jeg veldig flekt ut i ansiktet. Jeg vet ikke om dere ser det, men det er veldig sånn rundt her og sånn. Men den her selvbrunningen jeg skal sitte på, så skal man skylle det ut etterpå. Så det er mange ganger det har vært kjempeflekket på meg, og så har det blitt veldig fint når jeg skyldte av. Og så bruker jeg American Oil. Jeg vet det er mange som sier at, eller mange, jeg har hørt noen har sagt at jeg ikke bruker American Oil. De har skjedd for gyllent hår, men seriøst, jeg brukte American Oil i 4 år, kanskje. Og jeg har aldri hatt noen problemer med denne olja, den har bare gjort på meg, så jeg ser skikkelig brun ut på magen alltid etter at jeg er litt sånn, oi, selvbrunning, men magen er det stedet hvor jeg blir brunest. Jeg vet jeg heller ikke skal forstå hvordan håret er vått, men jeg gjør det igjen. Sånn, nå er klokka litt over 10 på kvelden, og jeg har bare sittet og redigert helt siden klokka 7, egentlig. Og endelig så er jeg ferdig å redigere, og planen denne uka er å få filmet en roomtour, men grunnen til at den roomtouren har blitt veldig forsinket, en av de er fordi det tar veldig mye tid for meg å lage den videoen, for jeg skal ikke gjøre det på en vanlig måte. Og det er jo visse folk da som klikker helt i vinkel bare for den videoen ikke kommer sånn. Så jeg må jo sitte og bruke tiden min på å forklare folk. Jeg er så lei av det der. Å sitte og forklare folk når jeg har sagt det så mange ganger før, liksom. Jeg må ikke trenge å sitte og forklare folk som kaller meg en dust, liksom. Men nå hadde jeg tenkt til å dusje og skylle av det her. For som dere ser så er jeg veldig brun nå, eller jeg ser faktisk veldig oransje ut. Det er planen nå, og så tenker jeg å lage meg litt kveldsmat, og så sitte og passere, for nå skal jeg slappe, altså jeg jobbet hele dag med YouTube. Så jeg bare sitter og jobber med YouTube i dag, og det er veldig deilig å bli ferdig med 2 videoer. En video som må ut denne uka, og en som skal ut i morgen, så jeg ble veldig, veldig, veldig fornøyd med den som skal ut i morgen. Da har jeg dusjet og alt. Som du ser så funker selvbruningen veldig bra, jeg har allerede blitt brunere, veldig mye brunere. Og i morgen så er jeg faktisk enda mer brunere også, for den er veldig flink til å liksom bearbeide seg over nettet. Så jeg vet ikke om jeg kanskje kan bruke denne foundationen i morgen. Vi får se om jeg i det hele tatt gidder å sminke meg i morgen, fordi i morgen så har vi body pump i gymmen, og det er hella hard. I morgen skal jeg hente bilen min, som sagt. Det blir veldig deilig, og så skal vi se hva annet jeg gjør. Jeg vet ikke om jeg skal filme en video i morgen med Hans Ivar, men vi får se om det blir noe. Så nå har jeg laget meg 2 brødskiver med stranda, skinke, altså spekkeskinke. Nå skal jeg se litt på, eller jeg må faktisk redigere thumbnail, eller skal jeg gjøre det i morgen. Nå ser håret mitt litt lilla ut, og det synes jeg er så kult, fordi det er liksom ikke så veldig mange som har sånne farger da.